President, jeg glad for at representanten Staalesen tar opp utfordringene i levekårsutsatte områder. Representanten peker på en rekke utfordringer som preger noen av disse områdene, og spør hva som skal være statens rolle som samfunnsutvikler når et område skal utvikles til et godt sted å bo. President, i bunn og grunn så er det kommunene som har hovedansvaret for å være samfunnsutvikler på lokalt nivå. Statens ansvar er først og fremst å sikre at kommunene har de rammebetingelsene og verktøyene de trenger for å løse sine oppgaver på en god måte. I nasjonale forventninger til regional og kommunal planlegging fremmer regjeringen at kommunene i sin planlegging skal motvirke og forebygge opphopning av levekårsutfordringer. Men, som representanten peker på, er det noen områder i våre største byer som har så store og sammensatte utfordringer at kommunen trenger et ekstra tett samarbeid med staten for å finne gode løsninger. President, regjeringen er opptatt av at Norge skal bidra til å nå bærekraftsmålene innen 2030. Vi skal utrydde fattigdom, bekjempe ulikhet og stoppe klimaendringene. Det klarer vi bare gjennom lokal innsats. Vi må utvikle norske byer og lokalsamfunn slik at de blir inkluderende, trygge og bærekraftige. Staten har i mange år hatt et samarbeid med flere av storbyene om en ekstra innsats i områder med særskilte levekårsutfordringer. Levekårsutsatte områder preges ofte av dårlig bomiljø, trangboddhet, høy arbeidsledighet, barnefattigdom, stor innvandrerbefolkning, høy kriminalitet og andre utfordringer. Utfordringene er svært sammensatte og komplekse, og krever samordnet innsats fra mange instanser for å få gode resultater, både statlige, kommunale, private og frivillige. Statlige og kommunale myndigheter samarbeider derfor om områdesatsinger, der målet er å redusere fattigdom og ulikhet. President, i regjeringens forslag til statsbudsjett for 2021 foreslår vi en samlet bevilgning på om lag 208 millioner kroner til områdesatsinger, over 7 departementers budsjetter. Områdesatsingene skal sørge for bedre tjenester og forbedret nærmiljø der behovene er størst. Flere skal bli økonomisk selvstendige og aktivt delta i sitt lokalsamfunn og i storsamfunnet. Områdesatsingene bidrar til å få flere i arbeid, til bedre integrering av innvandrere. De skal forbedre skoleresultatene, redusere frafall i videregående skole og motvirke kriminalitet. Områdesatsingene skaper mer attraktive og grønne nærmiljøer som ligger til rette for fysisk aktivitet, naturopplevelse og sosialt samvær. Frivillige organisasjoner som tilbyr idrett, kunst og kultur sørger for noen av de viktigste fritidsaktivitetene for barn og unge i Norge. Fritidsklubber, ungdomsklubber og åpne møteplasser er også viktige fritidsarenaer for barn og ungdom. Dette er også viktige innsatsområder i områdesatsingene. President, å forebygge kriminalitet krever en bred tilnærming, og er derfor et felles ansvar for offentlig sektor på alle nivå og for sivilsamfunnet. Samhandling mellom politi, bydel og andre statlige og kommunale aktører er avgjørende for å finne varige løsninger for det enkelte barn og den enkelte ungdom. Justis- og beredskapsdepartementet bidrar inn i områdesatsingen i Oslo med midler som er øremerket politiet. Innsatsen på 37 millioner kroner er foreslått videreført i 2021. Mange barn og unge i fattige familier har med seg små ressurser hjemmefra. Gjennom å vokse opp i levekårsutsatte områder vil de også ofte oppleve en kollektiv ressursfattigdom i nabolaget. Nabolaget utgjør en viktig del av oppvekstmiljøet til barn og unge og har betydning for deres utvikling. Vi ønsker å bidra til å bryte den negative spiralen som oppstår ved at levekårsutfordringer reproduseres hos visse grupper og i noen områder. President, regjeringens integreringsreform bidrar til at flere flyktninger og innvandrere får bedre forutsetninger for å delta i jobb, utdanning og samfunnet for øvrig. Koronapandemien og smitteverntiltakene har skapt en vanskeligere situasjon for utsatte grupper på arbeidsmarkedet. Vi har gått fra lav til høy ledighet, og vi må regne med at færre arbeidsgivere har kapasitet til å jobbe målrettet med inkludering enn før pandemien. Som et tiltak under koronakrisen har regjeringen derfor lagt til rette for at flere kan kombinere dagpenger med å ta opplæring. Fremover blir det viktig at utsatte grupper ikke skyves lenger unna arbeidsmarkedet, men får den bistand de trenger for å komme i jobb. Dette gjør innsats for inkludering i arbeidslivet enda viktigere enn før. Regjeringen vil derfor intensivere arbeidet med inkluderingsdugnaden. President, regjeringen har nylig lagt frem en samarbeidsstrategi for barn og ungdom som skal fremme deltakelse og styrke mulighetene til barn som lever i familier med lav inntekt. Sentrale satsinger i 2021-budsjettet er økning av barnetrygd og engangsstønad, videreføring og utvidelse av prøveprosjekt med nasjonal fritidskortordning, lavere foreldrebetaling i SFO og gratis SFO for familier med lav inntekt i utvalgte kommuner. Strategien skal styrke mulighetene til barn som vokser opp i familier med dårlig råd, og skal bidra til å forebygge at fattigdom går i arv. Strategien legger vekt på tiltak som gir barna like muligheter med sine jevnaldrende, blant annet til å gjennomføre utdanningsløp, ha gode og trygge boforhold, delta i organiserte fritidsaktiviteter og få bedre tilgang til helsetjenester. Barn i familier med lav inntekt bor ofte dårligere og trangere enn andre, og de bor sjeldnere i en bolig som familien selv eier. Barnefamilier som bor i kommunale utleieboliger har ofte en lavere boligstandard, og de har mer utrygge bomiljø enn andre.
Regjeringen vil derfor styrke innsatsen rettet mot barn som vokser opp i familier med vedvarende lav inntekt. Regjeringen vil legge til rette for at så mange som mulig som ønsker det skal kunne eie boligen sin, blant annet gjennom startlån. Husbanken skal prioritere arbeidet med å hjelpe vanskeligstilte fra leie til eie. I statsbudsjettet for 2021 foreslår regjeringen en låneramme i Husbanken på 20 milliarder kroner. Det er en økning på 4 milliarder kroner fra saldert budsjett 2020. Regjeringen legger dermed opp til at satsingen på startlån kan fortsette, og at det kan gis flere lån til utleieboliger og boligkvalitet. I 2021 kan over 8000 husstander få mulighet til å eie sin egen bolig gjennom startlånsordningen, og siden 2013, president, så er det 50 000 mennesker som har fått 50 milliarder kroner i lån fra Husbanken til startlån, og dermed fått mulighet til å eie sin egen bolig. Trygge og gode boforhold er viktig for å redusere fattigdom, og bostøtten er et effektivt virkemiddel for å hjelpe dem som trenger det mest. I statsbudsjettet for 2021 foreslår regjeringen derfor å styrke bostøtteordningen med ytterligere 82,4 millioner kroner til 3049 millioner kroner totalt. Siden 2013 har det blitt gitt over 22 milliarder kroner i bostøtte. Ordningen har blitt bedre for barnefamilier og holder tritt med prisutviklingen. I statsbudsjettet for 2021 foreslår regjeringen også å endre bostøtten slik at i familier der barn har delt bosted, kan begge foreldre regne med barnet i bostøttesøknaden. Det vil gjøre bosituasjonen bedre for rundt 400 husstander. Regjeringen foreslår også å redusere grensen for minsteutbetaling av bostøtten. Vi er på rett vei, men vi er ikke i mål. Derfor vil regjeringen legge frem en ny strategi for den boligsosiale politikken i løpet av høsten. President, regjeringen vil redusere fattigdom og øke den sosiale mobiliteten gjennom å inkludere flere i arbeidslivet, og redusere risikoen for at levekårsutfordringen går i arv. Dette skal vi gjøre både gjennom den generelle velferdspolitikken og i samarbeid med storbyene om satsinger i de mest levekårsutsatte områdene. Men president, la meg legge til at jeg er enig med representanten Staalesen i at noe av det aller viktigste er å sørge for at de som står utenfor arbeidsmarkedet kommer seg i jobb, og det å ha arbeid å gå til er nøkkelen til å løse veldig mange av de andre utfordringene som vi sliter med i levekårsutsatte områder. Takk, president. President, jeg mener jeg var inne på veldig mye av dette i mitt innlegg, men noe av det aller viktigste for å gjøre noe med ulikhet og levekårsutfordringer er jo nettopp at folk har en jobb å gå til, som vi snakket om, og derfor så har regjeringen satses mer på tiltak som skal bidra til å få flere i jobb. Det gjelder ikke minst de mange som kom til Norge som flyktninger i kjølvannet av Syria-krisen, og som vi vet er overrepresentert i denne statistikken av mennesker som står uten egen eller egnet bolig, og mennesker som står utenfor arbeidslivet. Inkluderingsdugnaden og integreringsløftet er jo viktige svar også på de utfordringene som representanten Staalesen tar opp, og er selvfølgelig satsinger som vi følger opp i budsjettene fremover. Så har jeg veldig stor tro på verktøyene som ligger i den boligsosiale politikken. Det å sørge for at det er gode og trygge rammer rundt barns oppvekst er viktig. Og gjennom startlånsordningen så bidrar vi jo til at vanskeligstilte, mennesker som har vedvarende problemer med å komme seg inn på boligmarkedet, nettopp får anledning til å eie sin egen bolig, og dermed få trygge og stabile og gode rammer. Og det er viktig spesielt for barn og deres oppvekst. Og i tillegg så gir vi jo bostøtte og har også andre ordninger gjennom Husbanken som bidrar til den boligsosiale politikken. Men for å sørge for at vi er treffsikre også i tiden fremover, så legger vi altså frem ny boligsosial politikk i løpet av høsten, som forhåpentligvis også vil svare på noen av de utfordringene som representanten tar opp. Så har jo regjeringen hatt en satsing også på å gi barn og unge like muligheter, uavhengig av hvilket utgangspunkt de har. Og ordningen vi har med fritidskort, som vi nå prøver ut, er jo et viktig skritt i den retningen, men også med billigere SFO for de som har behov for det, og billigere barnehage for de som har behov for det, er ledd i den satsingen at alle skal ha like muligheter, uavhengig av hvilket utgangspunkt de hadde innledningsvis. Så vil jeg også vise til den strategien som regjeringen la frem på fredag, for den er jo helt fersk. Nemlig samarbeidsstrategien for barn og ungdom i lavinntektsfamilier, som skal gå fra 2020 til 2023.
og der vi nettopp ser på bredden i de utfordringene som lavinntektsfamilier står overfor, og hvordan vi skal bidra til å løse dem. Og det er alt fra at vi har økt barnetrygden, og da særlig for de minste barna, økt engangsstønad, til at vi styrker nasjonal tilskuddsordning for å inkludere barn og unge, og utvider det vellykkede programmet Familie for første gang, for å nevne noe. Så det er mange tiltak på trappene, president. President, da jeg hørte på representanten Andersens innlegg, så ble jeg minnet om noe som en gang ble sagt av hennes tidligere partileder, nemlig Kristin Halvorsen. For hun sa at hun skulle avskaffe fattigdommen med et pennestrøk. Men det klarte hun ikke. Og det understreker kanskje poenget, nemlig at dette er vanskelig, det er komplekst. Vi har veldig mange virkemidler for å hjelpe de menneskene som sliter med å komme seg inn på arbeidsmarkedet, som står vedvarende utenfor boligmarkedet, og som lever i levekårsutsatte områder. Og det å innrette disse virkemidlene på en slik måte, at de gir best mulige resultater, det håper jeg er et mål som vi har felles, storting og regjering. Men jeg tror også vi bør ha en viss ydmykhet for at dette ikke er så enkelt, og at det ikke er noe quick fix, og at det må jobbes med over tid. Og så pekes det på at det ikke, også under, i vår tid, så er det ting som ikke går i riktig retning. Ja, det er helt riktig. Og vi ser jo blant annet at barn med innvandrerbakgrunn utgjorde 57,2% av alle barn i husholdninger med vedvarende lavinntekt, mot 38,8% i 2006. Og denne økningen er i stor grad en konsekvens av flyktninger. Og ja, det sier seg selv at Norge har tatt imot mange flyktninger i denne regjeringens tid, og det gir også utslag på statistikken, fordi det tar tid å integrere flyktninger i det norske arbeidslivet og samfunnslivet. Men det betyr ikke at vi ikke skal jobbe med det, og derfor så har vi jo laget en egen integreringsstrategi som vi la frem høsten 2018, nettopp for å bidra til det, hvor både alt fra norsk opplæring og mange andre viktige virkemidler for å motvirke utenforskap og bidra til høyere sysselsetting blant flyktninger er prioriterte tema. Så sa også representanten Andersen at kommunene må få de midlene de trenger. Ja, det er jeg helt enig i, men jeg tror faktisk ikke at det er midler som mangler. Jeg tror også vi må se på hvordan vi jobber sammen, hvordan kommunene jobber sammen med andre aktører, hvordan staten kan medvirke. Og det er jo litt av hensikten også med områdesatsingene, at vi skal prøve ut nye samarbeidsmodeller og se hva som virker. Og vi hadde en evaluering av områdesatsingene tidligere i år, og jeg tenker at det ga også noen viktige innspill til hvordan vi må innrette innsatsen fremover for å få enda bedre resultater. For jeg oppfatter at på dette området så er vi helt enige om hvor vi skal. Så er spørsmålet, hvordan kommer vi dit? Og med den brede viften av tiltak vi har, så ligger mye til rette for at vi skal lykkes enda bedre i tiden fremover. Og jeg er jo glad for eksempel at antallet bostedsløse er betydelig redusert under denne regjeringen, blant annet som en følge av en virkningsfull politikk.